Nam. Snakker snikkerskis bare med mer karamell. That's huge. And one cup for me as well. Two scoops, pistachio and Toblerone. Damn, du fikk mye. Mm-hmm. Var den god? Var det godt? Hallo, var det godt? Nei, egentlig ikke. Der? Nei. I agree, Toblerone-isen var faktisk ikke spesielt god, men Mars-isen var god. Det er litt for mange jeg vil ha. Det drapp. Drypp. Oi. Bransjen er for å spise av deg. Nå vet jeg ikke hvilken smak som er hvor, men her er Reese's. Caramel og brownie. Det var Reese's. Skal du til Kos og skal bo i Kosan, så er det definitivt verdt å reise til Kefalos bare for å kjøpe is på Mr. Gelato. Selv om det tar 45 minutter litt. Se om dette er karamell. Den var veldig god. Og brownie. Ekte italiensk gelato. Det ser jo sånn ut. Ja. Var også veldig godt. Det finnes i god stand. Det trenger ikke å dra så langt for å spise. Takk for at du så på denne videoen. Husk å abonner. Så ses vi snart.